Wagwan, folkens, velkommen til ny video med Rasa og Essay. Riktig, yes. I dag vi skal react på en spesiell video, Essay. En spesiell video, bro. Dans på bordet av Balenciaga featuring David Munkel. Bro, jeg har hørt om Balenciaga, de er veldig store når det kommer til russelåter. Helt riktig, ja. David Munkel, multitalent, det er det jeg sier. Jeg var faktisk på live in them i går. Ja, til Kevin, ja, Balenciaga, David og Kevin. Men David Munkel, multitalent, han er multitalent, han er artist, komiker, tiktoker, og han er, han er ikke youtuber, han er skuespiller også. Er han? Jeg vet ikke om mange vet det, men han var med i Hvite gutter. Han var en av de folka på Hvite gutter, da han ene hadde sånne der russegreier. Og så var det en russegruppe som kom med, og så var David Munkel i en av russegruppene der. Jeg har pleid å bare vite gutter før. Det er jævlig... Det er veldig morsomme. Det er jævlig morsomme. Ja, veldig morsomme. Men ja, bro, David Munkel på en låt? What? Hva er det 2022? Hva er det som skjer i 2022 her? Men jeg har hype den her, ass. Er det musikkvideo, eller? Nei, det er ikke musikkvideo den der, ass. Men okay. Balenciaga, David Munkel, hvis dere har noen musikkvideo-greier, link også opp, jeg var fucking, men det var litt efter da, men shouta David Munkel, shouta Balenciaga, jeg hype han her, altså. Sjekk ut folk her på Spotify, sjekk ut låta på Spotify, sjekk den ut på YouTube, følg David Munkel på TikTok, Instagram, samme Balenciaga. Klar? Jeg er klar, ass. 3, 2, 1. Det er ikke russlåt. Hun bare understreker det, det er ikke russlåt. Det er ikke russlåt, ok? Det er ikke russlåt, ok? Hør her, han flowet dritbra. Han gjorde det bra der. Han gjorde det dritbra. La oss ta rewind på slutten der, men... Til å være første sangen, altså, det er dritbra. Ja, det var bra. Vi tar en rewind på slutten der. Dans på bordet. Bro, det er ikke bordet her, så jeg vet ikke om det er bordet. Balenciaga, de farer farlig stemmer, det jeg vet ikke, bro, det er sjukt. Mørke stemmen, ass. Shit, ass. Stemmen der? Var det derlig å høre den, da? Hey, yo! Hey, yo! Åh, det er bra! Ja, det er den låten, det er du, det er den. Kom, er det jeg? Jeg fucker det. Damn. Okay. Latteren på slutten her, det var bra produsert låt da. Ja, det var dritbra produsert. Men over til review-delen, ok? Det her, vi går fra å være veldig snille til å være, ok, litt mer seriøse når det kommer til musikken. Men la oss starte av. David Munkel. Munkel, bro. Munkel. Start med din del. Flowen var dritbra. Ja, han flowet bra, han flowet dritbra. Munkel gjorde det bra på det der, ass. Han gjorde det dritbra for første låten, ass. Ja, men... Og balans... Faen.
Balenciaga. De er syke fra før. Det er litt frekt da, men først jeg fikk vite om Balenciaga, var via den låta dem så blåa. Det med Kevin Lager. Ja, samme. Jeg, ikke for å være frekk og sånn, jeg vil få det på grunn. Jeg har ikke hørt på resten av låten dem, så det vil jeg bare få frem. Hørt på den der. Med David Munkel, bro, flowen der, bro. Det var bra, det skal jeg si. Han flowet veldig bra der. Men når man skal gå over til musikkdelen, det var bra flow. Det er første låta hans, forståelig. Det er sånn basic flow. Men at det var første låta hans, han masterer låta der bra. Lyrics hans var sånn heftig, som passet med låta her, liksom. Ja, han sprang den da. Ja. Han sprang den. Hun liker min kissing, men jeg er ikke fransk, liksom, så jeg mener. Han gjorde det bra, men det kom bare til at det var litt basic flow, men han gjorde det bra, så jeg mener. Det er ikke noe frekkment, vi er bare reaction-kanaler, review til en kanal. Ikke ta så frekkment, folkens. Ikke ta så frekkment. Ok, ja. Yes, takk for at dere så på videoen. Takk for at dere så på videoen. Neida, men... Like, David Munkel, bro, shoutout. Yeah. Shoutout Balenciaga. Følg dem på IG, følg dem på TikTok. Sjekk dem ut på Spotify. De gjorde det veldig bra på låten her. Og ja, folkens. Jeg vil også få frem, jeg er hype til å se hva David gjør fremover i 2022, ass. Det var helt ærlig. Men det er jo ikke til å ta vare. And peace.